Da starter vi neste time. Jeg vil starte med å si at jeg veldig glad for at det så godt oppmøte. Jeg håper det fortsetter sånn utover våren. Jeg veldig glad for å se så mange ansikter her i dag. Jeg skal nå avslutte kapittel 117 om diskrete, altså tellbare sannsynlighetsmodeller, med å se på det eksempelet her da, med tre terning myntkast, som har et utfall på 8. Og jeg skal avslutte bare med å skrive en setning før vi går videre. Og hvis dere har plass da på side 41, så kan dere skrive det helt nederst der nå, hvis dere ikke... Så det jeg sier nå, kan dere skrive helt nederst her, eller her nå, avhengig av hvor dere har plassene. Det bare en liten setning. Og da dere gjør det, så ser vi følgende ting. Vi skal nå, du ser at dette er omegaen. Vi skal nå sannsynlighet for omega. Vi skal bare se hva det er. Det er jo sannsynlighet for at vi har k, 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 eller sannsynligheten for at vi har k, k, m, eller prikk, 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 og så helt til den siste, og den siste er m, m, m. M, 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 mynt, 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 altså at du har tre mynter på rappen. Og da ser vi her nå. Dette er altså en sannsynlighet. Dette er en mengde, så derfor er det mengdesymbol. Og dette er symbolet for? Dette er symbolet for? Union. Union, bra. Union, som på godt norsk er hva for noe? Er det og? Eller er det, ja. Så union er eller. Og så disse her er da disjunkte, begivenheter. Disjunkte. Hva betyr disjunkte? Hva betyr disjunkt igjen? Ikke overlapp, ja. Riktig. Så disjunkt, det betyr ikke overlapp. Hvilken setning gjelder da? Når det ikke er overlapp av de sju. Den spesielle ad... Den spesielle addisjonssetningen, for da blir eller, det blir bare pluss. For da er det her samme som sannsynligheten for k, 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 pluss da, blir det her nå, p av k, k, m, prikk blir pluss, og så p av den karen der nå. Da ser vi at hvis vi tar bare p av hver enkelt. Enig? Hva er sannsynligheten at vi får 3 kroner på rappen? Hva er sannsynligheten at vi får 3 kroner på rappen? 1/8. Hva er sannsynligheten at vi får KKM? 1/8. Prikk, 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 pluss 1. Og den siste er 1/8. Hvor mange sånne 1/8 har vi? 8. Så vi har 8 åttedeler, og det er 1. Med andre ord, hva er sannsynligheten for hele verdensbildet? Det er 1. Ja, men da ser vi at det stemmer. Med andre ord, da ser vi at dette eksempelet stemmer med de generelle aksiomene som vi hadde tidligere. Og de generelle aksiomene da vi så vi her nå. Når vi så på sannsynlighetsmodellen, så var det følgende ting. At et sannsynlighetsmodell er utstyrt med et utfallsrom omega og en sannsynlighetslov. Og den sannsynlighetsloven er sånn at hvis du summerer over hele omega, så blir det 1. Hva kalles det? Normalisering. Og det vi ser her, vi ser eller her nå, ser du det? Da bruker vi addisjonssetninga her. Så det vi har brukt herifra, altså overgangen derifra til dit, er addisjon. Spes, addsetning. Så det overgangen derifra til dit, fra union til pluss, forutsatt at de er disjunkt, så bruker vi en spesiell addisjonssetning. Og da ser du at det er P på hele det dyret her, mens her er det P på hver enkelt. Ser dere det? Det er P på den der,
det er P på den der, og det er P på den der, og så videre. Så her er det P, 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 P. Mens her er det bare en P. Greit. Da avslutter vi det eksempelet, og jeg vil at alle sammen skal slå opp på side 43 i kompendiet. 43 i kompendiet. Side 43, og nå skal jeg bare viske ut litt, så jeg får litt mer til å bli plass. Side 43, alle slå opp der. Da skal jeg bare gå igjennom definisjonen av en diskret sannsynlighetsmodell. En sannsynlighetsmodell som utstyrt med to ting. Det ene et utfallsrom og en sannsynlighetslov for et eksperiment, hvor utfallsrommet endelig, det vil si tellbart. Da har du utfall 1, utfall 2, utfall 3, og vi har nils antall utfall. Ikke nødvendigvis 8, sånn som vi så på i stad, men generelt nils. Og det kalles en diskret, tellbar sannsynlighetsmodell. Og hvis dere vil, så kan dere da skrive det her, at diskret betyr altså tellbar. Det kan dere gjerne gjøre, hvis dere vil. Tellbar. Og jamfør da, klinkekula ned i en bolle kontra vatten ned i en bolle. Da forstår vi hva diskret er og tellbar. Klinkekulene kan du telle, vatten kan du ikke telle. Og vatten er kontinuerlig, kan du si. Glem atomer, mens klinkekula er tellbart. Så det er definisjon. Antatt sannsynligheten da gitt vi, så bruker vi kort notasjon som dette her, og da sier vi bare dette, at hvis du summerer over alle utfallene, så må det bli 1. Altså, en åttendel pluss en åttendel pluss en åttendel, sånn som vi akkurat greide å viske ut her, det er en nøyaktig lik 1, for vi har 8 en åttendel. Så det er en teknisk måte å si ting på. Så skal vi se på et eksempel i øvingen, jeg skal si litt mer om etterpå. Og da tar vi og slår opp på side 45 alle sammen. Alle sammen på 45. Uniform. Så det jeg har lyst til da, uniform sannsynlighet. Så da vil jeg skrive dette her. Øverst her nå kan dere gjerne på uniform. Da skal vi skrive det her som en sånn one-liner, som punchline. Uniform sannsynlighetsmodell. For den som var uniform, sa vi det var en åttendel, en åttendel, en åttendel, en åttendel. Altså den var lik alle utfallene. Samme sannsynlighet. Samme sannsynlighet. Kan jeg skrive. Så uniform betyr det samme sannsynlighet over hele fjøla. Med hele fjøla så mener jeg da alle utfall i utfallsrommet. En åttendel, en åttendel, en åttendel, en åttendel. Så uniform, samme sannsynlighet. Og hvis vi har det, en diskret sannsynlighetsmodell, som har et utfallsrom og en sannsynlighetslov, hvor det der er utfallsrommet omega, utfall 1, utfall 2, helt utfall nils, altså det nils antall utfall, kalles uniform dersom sannsynligheten for hvilken som helst av de n utfallene er bare 1 over n. Og hva var nils i vårt tilfelle i stad? 8. Så eksempel, kan vi skrive på siden her nå. Det var det vi så på i stad. Dette er bare en formell måte å skrive det på. Eksempel fra i stad. Så hadde vi at n var lik 8 utfall. Og da blir sannsynligheten 1 åttendel. Så da blir p av i, hvilken som helst av de 8 utfallene, blir da lik 1 åttendel. Altså 1 delt på antall kombinasjoner. 1 delt på antall utfall. 8. 1 åttendel. Vi skal bruke det her faktisk mye, selv om det høres enkelt ut. Så er det vanskelig å se at det er faktisk mange situasjoner som kan beskrives av dette her. Så det blir faktisk ganske komplisert. Om vi har et utfall, så ser vi at utfallet, hvis vi hadde de tre myntene, så hadde vi, hvor mange mulige utfall hadde vi hvis vi skulle ha tre myntkast, men to av dem skulle være mynt. Hvor mange hadde vi? Tre. Så det betyr at vi hadde et eksempel på et utfall, da, nei, på en begivenhet. Så hadde vi, hvis vi skriver på siden her, eksempel, så hadde vi da
med terning. Oi, sånn. Terning. Nei, mynt var det. Myntkast. Så skrev vi, hadde vi da at K-en vår, det var antall mulige kombinasjoner vi hadde for det utfallet, som var 3. Den begivenheten som var 3. Og totalen, som vi kaller da Nils for eksempel, det er forskjellig hva vi kaller det, var 8. Det betyr at sannsynligheten for det vi kalte P av M, MM, det er lik Christian delt på Nils, som er lik 3/8. Ferdig. Dette er en tellesituasjon. Det er en tellesituasjon. Og det var det vi så på i stad. Med andre ord, dersom det her trenger dere ikke skrive, nå bare repeterer jeg. Dersom 1 diskret uniformt sannsynlighetsmodell, da impliserer det at vi har P av begivenhet er lik K delt på M, eller det vi, hva vi kalte antall, det er forskjellig hva vi kaller det. Antall gunstige på antall mulige kaller vi det også, av og til. Det er litt forskjellig hva vi kaller det, men det er altså antall gunstige delt på antall totalt, det er forskjellig da, hva vi kaller det, totalt eller mulig, altså bare totalt, som er lik, som eksempel da, 3 delt på 8. Dette er bare en repetisjon, dere trenger ikke å skrive det av. Det er bare for at vi skal sette det her i en kontekst, i en sammenheng. Dersom vi har uniformt sannsynlighetsrom, som betyr samme sannsynlighet, dersom vi har sånn samme sannsynlighetssituasjon, jamfør terningkast eller myntkast, da er dette bare en tellesituasjon. Det er bare å telle. Finne antall kombinasjoner, 3 kombinasjoner av totalt 8 mulige kombinasjoner. Hva er sannsynligheten for den aktuelle begivenheten? 3/8. Så det ser vi har liksom skrevet formelt her nå. For en uniform sannsynlighetsmodell kan en dermed beregne sannsynligheten for enhver begivenhet ved å telle antall utfall begivenheten består av. For eksempel at begivenheten består av 3 mulige utfall. Denne egenskapen til uniform utfallsrom medfører at beregning av sannsynlighet for en begivenhet blir bare et telleproblem. Det blir bare et spørsmål om å telle. Fagfeltet kalles kombinatorikk. Og da ser vi her et eksempel på det. Og jeg har lyst til å hoppe over det der, for det der er bare et nytt terningkast, og det er veldig likt det vi gjorde i stad. Så hvis dere vil, så kan dere gå hit nå, og så ligger det sannsynligvis inni her, tror jeg jeg tok det i fjor. Så hvis dere ville se på det eksempelet her nå, det der, som vi ikke har tenkt å ta på tavla nå, så kan dere gå og se på den videoen fra i fjor. For det er så likt det eksempelet vi hadde med myntkast. Det er egentlig nesten repetisjon. Og derfor, så vil, når vi har gjort det, så kan dere se på selv, og det samme med kreditverdighet her, kan dere se på. Den kan vi ta bare muntlig nå. Eksempel. Av 1000 kunder er det 862 kreditverdige. Sannsynligheten for å velge en fritt tilfeldig kunde er da en tusendel, og da ser vi for oss nesten at de er i en bolle. Eller en urne, sånn som dette her. Og så er det masse 1000 kuler her nå. Og så trekker vi. Og så trekker vi en tilfeldig kule herifra, sånn som det er på trekningen når det er fotball-VM eller idrett og vikinglotto og sånne ting. Hva er sannsynlig for å trekke en kule hvis det er 1000 kuler her? En tusendel. Altså uniformt utfallsrom. Utfallene påvirker ikke hverandre, det vil si da uavhengig. Og det er viktig da, at de er uavhengige. Slik at vi antar at det ikke er noe tråd mellom dem, eller sagt på en annen måte, uniformt utfallsrom.
uniformt utfallsrom. Trenger ikke å skrive det her, vi skal snart komme tilbake til det. Det da at samme sannsynlighet. Og da vil jeg tegne en liten ting her. Nå skal jeg tegne, la oss si at det tre kuler her nå. Sånn, hvis det tre kuler, 1, 2, 3. Det et uniformt utvalgsrom, og sannsynligheten for å trekke en kula der er en tredjedel, helt rett. Så skal vi i en situasjon da, som er litt annerledes, la oss si at vi har en kule sånn, og sånn, og sånn. Hva tror du, er det noe uniformt utvalgsrom, tror dere? Nei. Så det betyr, samme sannsynlighet, like store kuler. Så det en måte å visualisere det på. For det har jo vært juksing. Hvis du hadde hatt vikinglotto, eller trekke fotball-VM, eller hva det skulle være, og så en kjempedigre kule, og så resten bare sånn pittesmå. Så det at det samme sannsynlighet, betyr at vi har like store kuler. Det en ting. Og det skal ikke være kobling. Altså, det jo sånn, kan være sånn juksegreier, at hvis du kjenner at den ene varm, så kjenner du litt på den, ja, men da det juksing, for da gjør det ting. Og det kan være koblinger med tråder og sånne ting, og det skal vi anta at det ikke er. For da blir det så komplisert at vi greier ikke å gjøre noe med det. Altså, juksing generelt, da blir teorien så vanskelig at vi greier ikke å gjøre noe med det. Men sannsynligheten for å trekke en kreditverdig kunde er antall gunstige på antall mulige. 862 delt på 1000, altså 86% sannsynlighet for at de, hvis du trekker en tilfeldig kunde blant de 1000, så er det en kreditverdig kunde. Da går vi på vedlegg B, og alle slår opp helt bakerst. Og det det da som vi mener med her i øvingen vår, når jeg refererer til det her, jeg tror det oppdatert til noe, altså det er feil sidetallet, men det er vedlegg B, da snakker jeg her. Kombinatorikk. Vedlegg B. Kombinatorikk. Med andre ord, telling. Du kan gjerne skrive her nå overskriften på side 419. Kan dere gjerne skrive hvis dere vil her nå. Det da telling. Så da skal vi gjøre to ting helt i starten her. Jeg sier det veldig fort. Koblinger. Definitivt koblinger. Det er et forhold som gjør at et bestemt valg kan påvirke det andre valget.